Jeg har et spørsmål. Jeg mener, det så mange duer. Det går med deres hører. Og nipper frø og tipper korn, og flakser litt og kurrer. Alle de ganske feite, de fyllige og grå. Men hvor alle duene, når de små? Ja, hvor alle duene, når de små? Er de gjemt på verdens ende, under lyng og balderbrå? Hvem fôrer de? Foreldrene tar jo alt de finner sjøl. Går det folk ifra kommunen rundt med smuler og en fjøl? Dette lurer jeg på. Jeg vet de evigheten med dyrene. De er underlige dyr. De flakser rundt i byen. De er tusenvis, de kryr. For et fottrinn som du tar, så flakser de. Men ikke en jævla due har jeg sett med buken opp. Og hvor blir duene av når de døver? Men alle, og la seg døde fluer, døde biller, døde skauer. Tusen duer flakser ut i byen, jeg kommer å ta. Men hvor kom de fra? Er du og kanskje små agenter med nebb og klør og fjær? Har de kamera bak øyet? Hvor skal de når de flyr bort? Tilbake til en UFO for å avlegge rapport. Eller kanskje det kemneren som har satt ut spioner, som merker når du eter flesk og teller millioner. Er det forskere i kvitt i fagene? Dette lurer.